Det blir veldig spennende å åpne her 9. april og skal stille ut her i påsken. Ja. Og litt sånn skrekk blandet fryd kanskje. Det er jo alltid veldig spennende. Kommer det folk? Er bildene gode nok? Det er jo sånne spørsmål man stiller seg inn mot en sånn utstilling. Så jeg hadde jo en stor utstilling i fjor på Ullensvin, og jeg var kjempenervøs flere dager på forhånd, så jeg gruer meg litt den siste uka med å kjenne på de nervene. Men det skal bli godt å komme hit, og det er et veldig fint galleri. Veldig profesjonelle de som driver her, så det skal bli hyggelig. Du, hvor mange fotografier skal du stille ut? Ikke helt sikker. Jeg har vel 40 som jeg kan stille ut, men jeg kommer nok ikke til å stille ut alle 40. Jeg tipper at vi havner på rundt 30. Mm. Men det vil jeg se når jeg kommer det her noen dager før utstillingen, så kommer jeg til å sette opp og gå og se litt på det og flytte på ting. Og prøve å henge opp og ta det ned sikkert mange ganger før jeg bestemmer meg fullstendig, men som cirka 30 vil det. Du jobber jo som eiendomsfotograf til vanlig, men kunstfoto, det har liksom vært en hobby det, i hvert fall til nå. Ja da, det har vært en hobby. Så jeg jobber med eiendomsfotografering, som egentlig på en måte blir noe helt annet enn det jeg gjør på kvelden med analog fotografi. På jobben så er jeg jo digital og jobber med Photoshop og digitalkamera, men på dette prosjektet så er det analog fotografering med film og kjemi og eget mørkerom hjemme. Og toninger i selen som er ganske giftig og litt sånn. Det er mye sånn, det lukter ganske mye i kjelleren vår, for å si det sånn. Ja. Det er ikke mange som holder på med det nå? Eller? Nei, det har vært et marked som har vært døende, men som har tatt seg veldig opp de siste 2-3 årene faktisk. Det er et veldig voksende marked, spesielt unge menn mellom 20 og 30, tar tak i dette her, for dette er jo det som er kvalitet. Det er en helt annen kvalitet på det analoge kontra det digitale. Akkurat som LP-plate har jo fått sin renessanse med å gi en helt annen kvalitet enn streaming eller CD-plater. Hvordan vil du selv beskrive kunstfotografiene dine? Det er jo tulipaner som er temaet mitt. Jeg er ikke interessert egentlig i blomster. Det er mange som lurer på det, men jeg er ikke interessert i blomster. Jeg er ute etter, og jeg kommer bort til tulipanen litt tilfeldig, men jeg synes den er veldig sensuell, som ung og frisk og moden. Også jeg synes han er veldig spennende å la ligge og tørke i 3-4 måneder i andre etasjen på garasjen, og da får han en helt annen form, og mye skjørere, men veldig spennende og kraftfulle former kan man få ut av disse tulpanene. Men jeg må jo si, jeg skjønner ikke helt hvordan du gjør det, for de bildene vi ser bak deg her nå, det er jo fotografier, og det ser jo ut som abstrakte malerier. Ja, ja da, det er fotografier, og det er ikke noe, som sagt, det er jo ikke noe Photoshop-juks, det er ikke noe juksing her, men det er jo bakgrunner som jeg selv maler. Jeg bruker toninger, og det oppe til venstre er jo da is, en blomst lagt i et akvarium med is. Så jeg jobber også veldig, veldig mye, som sagt, med disse bakgrunner som jeg maler selv, med lakk og whitesprit og sånt nå. Men du hadde kanskje ikke stått her, hadde det ikke vært for en god venn og mentor av deg? Det stemmer. Jeg dro på en workshop i 2012 til Morten Grågård, dro til Vågå, og fikk livet litt snudd på hodet. Da oppdager jeg dette her kunstfotografi. Jeg var jo fotointeressert, tok bilder av strå og is og ja, sånn landskap, naturfotograf, vil jeg nesten kalle meg. Og så fikk jeg se hva det kunsten egentlig var, og Morten er veldig flink til å trekke inn andre kunstformer som maleri, poesi, musikk og så videre. Og da våknet den interessen for å skape noe eget. Og så gikk det jo da 5 år før jeg da kom inn på og fikk et prosjekt som også er veldig viktig å kunne jobbe med, et prosjekt som det var, i mitt tilfelle da ble tulipaner. Du har gitt ut bok om tulipanbildene dine også, ja, en kunstbok. Absolutt. Der har jeg samlet alle til den utstillingen som jeg hadde i fjor på Ullensvin i Vågå i september, så lagde jeg en bok i forbindelse med den, og Morten Krogvold har skrevet et forord, og Tove Nilsen, forfatteren, har skrevet etterordet i boka. Hun lånte bildene en ukes tid. Og så har jeg også skrevet nå, så har jeg disse bildene i boka da. Morten Krogvold er jo en av landets mest kjente fotografer. Kommer han her på åpningen, eller? Absolutt, han kommer og åpner. Så jeg gleder meg til det. Det skal bli stort. Mm. Jeg gleder meg til å se resten av bildene dine. Håper mange kommer for å se her på åpningen 9. april. Ja, det håper jeg også. Lykke til. Takk for det. Tusen takk.